kvöld ett sommel. Og jeg bjør deg å være hjertelig velkommen. Og det spennende, så jeg har ikke vært nekk til. Så hjertelig velkommen, og jeg skal begynne ved bøn. Gå papi i himmelen, vi takker for at vi så løs kunne samles her om årtøyt og sannløyker ur årtøyene. Og ikke bøn okkar at du skal være mittel okkar, og at det som kommer fram må være tær til dårlig og høyer, bøtten tøyene som har samlet til oppbygging. Vi ber etter Herre at han må komme så fram at han nemmer gjørstene, og vi tar inn av åretøyene og lærer av det. Vi ber til om å sykne. Vi takker til så for alt. Mest for Hetta at du komst av dødja for oss. Og alt dette av tøyne større nei. Sykne løtene, da ber vi om. Og det i morgen om du bør vi komme. I Jesu navn. Ja, jeg skal bjøre til å være hjertelig velkommen. First of all, heartily welcome to Neil, Summerton, and Simon Marshall, all the way from England and Scotland. Thank you for coming all this way up north into the cold and rain. Så, og hjertelig velkommen til andre. Døylig så just nek, til Orla Døyligt. Og takk for sånn nek for å for sin evne. Og jeg skal si, det ganske mange som også inne her at det et evne for løsle, så det ganske mange som også jeg har ikke som sånne løsle, så da. Men det alle som kjenner arbeid for samkom og gods. Så det det som heter ganger ute på, at vi på omkring mat. Og ja, jeg begynner vi, så kommer Niels Pauli Nónstein, jeg tar oss om, jeg gjør det vel til som Paula og Kona, jeg glemte å si. Niels Pauli kommer til oss om samkommeløsle, vi bør samkommen i fyrjon. Så på en tatt nå, så kommer Niels Summerton til oss om atterlit, samkommeløsle i bør samkommen, og læreren av brødene om samkommen herrens. Så igjen kommer Simon Marshall til oss om samkommeløsle i Nudja Testament. Og så enda vi kvølte vi at her var litt i åreskifte, spurningar og vimerskningar. Og så det som vi kan si om det at det har vært oppe i åreskifte, så tar trutcher, vi alle her oppe, så mikrofonen går rundt her nere hvis neger har en spurning, et eller vimerskning til neger som vikommande for det som kommer fram. Ja, og så det synes jeg denne kamerasene, det var ikke streamet, så ikke var bench for tøy. Det var bare ikke opp, så kan man alltid få fælt ut i 17 hvis det eller at det kjenner noen som har i tøy. Og her ikke fullt av blokken og pennen og etter forskjellige stedene, så du er velkommen til å ta det og skrive notater, eller ta det vi. Ja, og så enda vi etter kveld ved en kaffemån, 17, og så blir jeg etter i morgenæren. Arnvitt for at Niels Pauli året, så får vi da Sintja Saman, nummer 590 i bøkene, Døyrur fire i hans hjørsta. Så jeg hadde vi rødsakten på alle opp, jeg synes jeg dører for hans hjørsta, så ser vi ikke så vel til Niels Pauli. Og jeg kan vi kjelte og tørre vi kjelte løyakken i sannsjen. Synes jeg vel vi, dører fire i hans hjørsta. Kjent hver deg en og stad. Du atler hans flokkur, fire hans hjärsta og det. Teg som han kjenner og elsker, teg som han
hjärsta Lomben är öll som han vann Öjsen är tä som av fjadlon Jag pärles borstor vilseran Sejliga dyr och hevojtje Sjutje allojande Tan som och frösten gås röjer Och tan som sorgerna bär Dyror allor hans flockor Fyre hans hjärsta och Tej som han känner och älskar Tej som han oj häva sig Dyrret tejer och hans hjärsta Navn torra ingrive här Teckna och boar hans händer Allt och han säga till sig Utvald och älska och dörke Standa och en agen tej Skugga och värda vad som vunchen Frälst jag någon vanda och nej Dyror allor hans flockor Fyre hans hjärsta och Tej som han känner och älskar Tej som han oj häva sig Ja, god kvöld, alt sommål, og først av øtland takka tikkun i Betesda for at jeg legger hus til. Kjerstan var oppi her og be. Jeg vil gjerne takka Kjerstan og øtland som er i Leiðslene for Betesda. Takk for at tikkun har hjertarom og eisen husarom for åken som er her i kvöld. Og vana å be etter at dette skal være segning for samkommer herrens i førjon. Og takk eisen til tikkun som har skipa fyrre og har steg for noen av de praktiske. Og i Matteus 16, 18, her sier Jesus sålagsnar at jeg skal bytja samkommer mine, og postur deirrøysen skulle ikke få valda henne. Og postur til noe her som avgjøver tikknar i gamle byen. Det var her som valde var. Men valtins ånda skal ikke få bildbukt vid Guds samkommet, til at det er Jesus sjálfur som skal bytja. Og vana at han kan bruka noe av tog som blir sagt i dag og i morgen til å bytja sina samkommet eisen i okra mittlån. Så vana det være til signing som jeg nevnte. Ja, jeg har jeg stilla fram som en av ham med Trimon. Jeg vet ikke ordentlig om mynten helt rødt. Jeg halte at okra viner og brødre fra Brettlandet har vært her som kommer å si det meste. Og jeg kommer ganske nikka over hver sida. Jeg vet ikke ordentlig. Nå får jeg så ikke. Men det som fattelig mer lov til jeg finner 15 minutter etter her alai å si et sinter om Leiðslu og samkomna brødre og i førjon. Og jeg har også prøvet at flytta forskjellige steder. Jeg har snakket med Paul Poulsen, og jeg har spurt hva det noe tilfær? Og jo, onkra stand attast, og onkra bok var akkurst, og Paul myntest en stevne som var i 70-årene. Og kanskje Erling Magnusson, en gammel maur som nu og deg, som bor i at fører hit ikke okkur på spålar og sånne, og jeg tenkte jeg som, Hetta for ikke at enda vel. Hva gjør man så? Så gjør det til, og jeg vet ikke om jeg har vært for en nassoviser, men det er alltid ikke. Jeg gjør det til at jeg skriver en spurningar nyer, og raførte meg i imskare brøver som vi har gått alle i dag.
Hetta skila gott att spyrja. Och så sände jag hese här spårningarna ut till 23 samkommer. Det här samkommer som jag har skilt i aktivar här som möter i regliga i det. Det några samkommer kvar det inte regliga möte. Men 23 bröv färdig ut och vet det vad? Jag fick ju svär från ötlen. Ötlen var svära. Och det var utan att jag hötte vid några. Så det är ju tacksam för tackskultiker här som har svära. Det är min uppgave nu att säga sintor att hur som jag sutter i som svären och faktiskt är det rättligt torrfull uppgave. Det borde vara Johannes som sitter här som plejer analysera tölene ta i väl och vad det är sagt politiskt och inte. Men nu är det så fattlig min lod och han kan så hjälpa mig sajten och säga vad ska jag göra så läsna helt nästa för. Nu får jag sutja. Men jag har så valt att täcka ankra av hösten spårningen fram, inte allar, men ankra av spårningen fram som jag alltid kunde vara relevanta för att komma in och i kväll. Och jag har så finns just en såna stappamyntor av jag prövar få det här lika. Jag håller det fram. Ja. Okej, ja. Det kan kanske vara synd att ta för det så men vad det kunde ju vänja dig vita och följa vi som tog för. Okej. Så ymse spårningar var sätter till läslarna och i samkommunen och till givet att han så stort att tog har att här inte finns ju tog till att områda sig säljan väl och huxa djupt om det så att flera av som svären hade kanske överläst värre syndra örvise vissa och kommer syndra örvise till dessa spårningarna och hade vita framan undan och vi kanske gav dem några möjligheter. Men det som jag så har gjort till att de själva har rönt att korsta i kategorier och det är så mynnar. Om det är rättar eller inte, det alltid jag tycker man hjälper mig vid att avgöra. För det första så har vi spurt hur några personer är det och i samkommelässlene. Och det som är värst att lägga märke till, och som flesta av nog vet, det är att det är alltid flere. Det är alltid en pluralitet i lässlene. Det är omgående bara en person som är lässlene. Det är alltid flere. Men så kan det vara syndre imisk hur några är det. De flesta samkomna har 3, 5 eller 6 personer i lässlene. Och så är det ankrar som har 6 och så är det ankrar som har mittel 2 och ankrar har 9. Och så är det ankrar samkomna som säger att det är cirka 6 till 8. Så man har känsla av att det kanske inte ordentligt jag vill inte sämja om det, men jag syns det gamla förska förståelse att kvar är det som är farmar av baten och ju till här som men här som bestämmer eisen också nog vet la ta jag för reka så är det han som bestämmer men han bestämmer eisen också nog. Inte sant? Så att det är inte okänt förröst. Och så har vi spurt kvärt heite vi brukt. Är säker i att några andra vimmen och kanske tar som är någon som har bo i USA Adeldomus har sett pris på att det här att det är systemet några ting om. Men det är väl titeln har kanske sin torrförst vi. Vad titel har man? Men det har vi så detta mer spurt. Vad heter brukar man? Och ett vi av samkomnen har sagt att det brukar året äldstar. Nu ska jag nog flytta här till. Ja. Vad heter vi brukt? Så äldstar, en 8 brukar värjar. Och för ting som inte vet värjar, det är tar personer som kanske är gamla dövon, men eisen nu, var arbetar personer för själva sälen. Och kommer eja sälen. Och personer ska lägga namn till att eja sälen. Och till här som heter året värjar, kommer fra. Ankra einstegar för värda inte brukt året äldsta eller värjar, men kanske nämnt dem för samkomna, eller för sälen, eller att det kan eisen för arbetar bror och ankra samkomna. Hvordan er så vi aldersbyten noen? Og så går ikke etter aldersbyten noen av disse personene. Og tøler som det synes torfer, og nå har vi ikke finnet alle tølene. Anker sier at det ligger i midten 40 trus, eller anker sier at det er så gammel, så får jeg alderen å ta med ødlene. Så disse tølene er synes åsikker, og det må det ikke bare i vi. Men folk i Læsle, og i samkommen av brødrene fargen er typisk i mellom 40 og 70 år. Og i en stykke føre er det i 30, og så er det oppe i 70, og anker er oppe i 40. Medan alderen er det torfer at løse,
men det ligger om 3 år eller heralei, halvtid vi har funnet fram til. Ja, så hadde her var den første spørningen som vi spurte, hvordan noen personer i samkomlæslen og synder om alder og så videre. Og så har vi eisende ditt mer spurt, hvordan kommer man på i læslen? Og her det første av samkommen som sier hvordan man kommer opp i læslen. Det vil si at her nære samkommer som av året eller vi vilja ikke har vilja sagt noe om det. Og i første 12 samkommen, her det sånn at han sittande læslan veler nødjar limer ofta i samra vi samkomna, eller vi arbeidar personer i samkomna som de har alle da. Nødja samkommer sier ikke noe øyla greit om transportningen, og i omkring einstuggen før vi har sagt, ja, det kommer på i seg selv. Og så det, hver det man legger denten og at ha, og låt oss si at heit vil av en person om å komme opp på i samkommer læsle. Og her har Aja samkommer sværa stort hver til legger denten. Og jeg har også prøvd å skrive noen likle år nyer og se man fæta det av sindur. Og ja, godt. Og hatt det her så noen av de tingene som vi har løgt dentra. Trofaste, innlitt ui, eller evnen til å boa gods år, utenfor årene og samkomne, en gav av vittnesbord, av våre 4 døme, at en lottekker i bønene, hever bønarløyv, andalige personer, omsorgsfotler og arbeidarfotler, og så videre. Og det eisen til samkomne som viser av kvalifikasjonene for de eldster i fyrra Timotheusbrevet og Titusbrevet. Og anker har jo sagt at man tenker hensyn til alder, og tog det bare opp etter, man har ikke vært for gammel. Men eisen nækker vi hvordan bøyte som det tørver å ha omkring boende person? Det tørver å få omkring som yngre? Ja, så hadde her vært synder om hvordan man kommer på i læslene, og hva dette vil lagt i samband med det. Så har vi spurt synder om hvordan kan tjenesten samkomne lysas? Hvordan vil du sette år av det? Og så har jeg spurt deg, hva vil de høves oppgaven være? Og dette er ganske den torrførste spørningene svære og være noe greinlige, og ganske eisen torrfører at analysere seg mer, så jeg har bare rønt etter føremåne. Men hvis man kan si sinter om hva det samkommer sier, at det læsler sier om hva høves oppgaven så har vi valgt å byte det, sånn at det var svære eller nok imist, og jeg har også valgt at vi kan de kategorisere det i omkring sånne stabbar eller bolkar, og det kan sikkert gjøres øvelse og bedre enn hattar. Men hattar så mye på det. 8 samkommer sier at det skipa møter og legge til rattis en av høvesoppgavene til eldstånd. Det var iverordnet og arbeid for skronne til dømes, hvis man skipa møter, og eisen heter vi bia talere. 6 samkommer sier at en stor part av hyretjenestene den antallige og den menneskelige som omsorgene og omsjånen vi folk. Og det inneholder middelandet at vi ikke i samband med deg og føring, at røkta og at fylltja vi trevnene til folk. Hvordan det har det antallige? Hadde hyretjenester, så er det lærer og boan, at det 6 samkommer, og det kan godt være det samme samkommer. Det er ikke så løsner at det imiske samkommer som har alt det her, men det er ivelappar. Så 6 samkommer nevner at lærer og boan litt tøyende, at lærsland til arbeid av lærerne, og at hva tala verur. Og at lærsland til støve til lærerspurningar, og at årgås vil boa rett. Så er det 6 samkommer som sier at praktisk tjeneste eisende en parster av oppgaven til lærslene, arbeid av bygningen, have omsjån ved praktiske oppgaven, og at håndver tidsen om det og eisende at lærsland teker seg av det futjarlige. Jeg tror ikke samkommer sier at bøn til at leier biande personer har stor antydning, og at det er vidt at døypa, og eisende at det har samtaler vi de som ikke døyp. Og så det en enstøk samkommer som sier at det at folk legger seg til rett, det en av høvesoppgavene til en samkommer. Ja, så har vi spurt denne her,
torfra spurningen, hva vil det si, eller hvordan hører man til en samkommet? Og her det en tvær som sier beina veien, at hatt her noe tro på sporene går, til ågreit, det vet ikke ordentlig. Det et ærlig svær. Og det vanlig allmänt kjent at samkommer av brødrene forrige, og brødre samkommer, her var ikke limalista. Man kan ikke være limor og i brødre samkommende og i klaksvik til dømes, og vil skrive av nyer. Men sommar samkommer her var en bønalista, og som de bruker eisen som en velaying, og i forhold til hvor høyre til. Og hvis spurningen er tøyende tøy at det sier synder om hvordan det dere hava en hyrelig arbeid i fire. Hvordan det som også fauna ta i tørveren tøy. Men hittills så efter kvärt och samkommer annars har svära att det här hur höjer man till. Så det 16 samkommer som säger att det att höra till det innebär mellan andra att man gänger möte. Till när vi ganga möte det vill säga komma till Guds år och det sjön inte meint legalistiskt att bara gångra möte så är du vi. Men tanken är en tron efter åren en tron efter det här samfälla vi undertryckvande. Så de flesta vill säga att de som regelligt eller trofast komma och samkomna, de höra till. Andra säger att självt man gänger bara av och av, så är man eisende en pastor av samkomna. Och uppfattar andra visar ju till att så långt en inte uttider frastöve, så ska man anse efter inte att sätta vi kommer utanför det. Och vi kvart är det personer som kunde vara, man kan kanske säga udelagstör, det vill säga att det är folk som känner Jesus, men som har mist samflag vid Herren och vid hans herra folk. Og då er det viktigt at man ikke stanger for i timon. Så det saunast tøyende. Ja. Og til at sjå at en tryggvande for jotta trygg og lett ikke døypa, eisen tøyende fyra samkommer teka til fram som et av kriteriene. Og det giver alle hinna vil det sagt det samme. Hvis man ikke er en tryggvande, så gjør det ikke mening å si at man parster av en samkommer. Og så er vi heter her subjektiva innan oi. Altså de som sier, eller som føler innan oi, at de hører til samkomna, de hører til samkomna. Det er eisen en måte, og i nekra samkommer åra seg på. Nekra får en trutjar, ter nevnet her at til at være virkjon, her en tjeneste, at halka seg til samfunnet, det er en av kriteriene for man kan si at man hører til. Og så har onker eisen nevnt, ganske sinne sporsklige, men passer det ikke. Man kan spørre, hver gjerra fra? Hver vil man grive fra? Eisen hatt en tøyende spårninger, det har vi høyre til, samband vi hyret hennastene. Så har vi dette med spurt eisene, og det er ganske særlig galtande for de større samkomner som har flere imiske aktiviteter som det kan være kår, eller det kan være frutidarbeid, det kan være evangelisering ut ur husen, det kan være badnarbeid, sundagsskole, ungdomsmøter, og så videre. Noen imiske tjenester samkomne. Så har vi spurt hvordan er sambandet i midten høvesleislene, eldstanar eller verjanar, og så er det samkommer leisler. Og her er det særlig det smarre samkomnar som sier beina veien at og her var unger underleisler. At det forutsetter en nok så stor fjøld av folk, men så er det ikke her i sjåk. Så er det flere samkommer som sier at personer i høvesleislene er i eisen oppi ui hinoleislene. Så omkring av vergen er oppi ui badnarbeiden. Omkring av eldsten er oppi ui sangkåren. Og kanskje er det ikke der leiande ut heimen underleislen hvis du kunne bruke det året, men hava fingrene på pulsen og kunne vite hva er tørvene, hva kunne gå bia fire, hvordan kunne gå det videre oppmuntra. Og tog selvsagt er et godt samband her i middelen. Mitt inntrykk er at sambandet i middelen høvesleislen og underleislen er i fleste forhold lust, øyelig positivt og neutralt eisende og i noen forhold. Men så i en stykke forhold, kanskje 2 minutter eller 3 minutter forhold, vil sagt at sambandet er å lyde. De som er i underleislen kanskje
orsaka hette de som høvesleisen som sværa, som sier at dere sakna kanskje hava sint og meira samfunn av de som i underleislom. Jeg vana det hadde ikke noe måte i brus til året, det er ikke illa meg til at nye gjeran til så. Og til givet, hvis jeg hadde spurt de som i hesten her underleislom, hva de hadde sagt, så hadde du kanskje finnet noe helt annet svært. Det vet jeg ikke, jeg vil ikke spurt de, så jeg vet det ikke. Ja. Okej, så har vi hodla för att göra tog en för kött. Så har vi spurt hur kan sambandet eller samstarve vi samkommer av bröder samkommer lösast. Och här halter jag eisne att jag kan säga att det är en positiv lösning av samstarven och samskiften vi samkommer, men jag lägger märke till att det ofta handlar om praktisk ting. Det vill säga att samkommer samstarva om felagsmöter, ungdomsmöter, badnamöter, om lever, alltså repta, kvar vi klackskingar, kanske för väster, och andra kommer att göra mat, och så vidare. Om det inte är beinleis samstarv, så är det samkomna saman om till dem repta, om trobarar, om missionsfällskapor, bibelgrund och salmobokgrund. Og det vil vitja, bare at vitja og å få vitja betyr nok for flere av samkomne som har sværa. Og sagt vil at 4 måneder vi har som samstående at felags tiltøk lettere å bære. Og det særlig hatt som jeg legger mest til at felags tiltøk til å si praktisk ting lettere å bære ta jeg arbeid sammen. Og tog det at jeg har en kjenslig av at samstarv i fleste forhånd til å snur seg om praktisk virkskifte. Men så det några samkommer som saknar samfälla av leidslenivå. Så det några samkommer som saknar tattare samstarv här. Onkra saknar vidtjänner, jo. Men saknar att leidsler mötast för att vara samman. Och till givet att samkomnar visar att det är inte formellt samstarv i mittlen bröder samkommer i förrjon. Det här är självstövare, autonomer och man vill det. Den sista spårningen som Jesus har spurt, han kunde kanske vara år av örvus i tog att det är en ja-nej-spårningar. Han åtte sikkert vara år av örvus, men han hade så till att det finke. Jag spurte, vil det yngst at meire samstarv og etla samskifte være i middelen folkeleisle og i middelen samkomnar annars. Og her det første svære kan man säga som ja til meire samstarv og meire samskifte. Fyrstan samkommer sier beint fram at her hadde yngst meire samstarv og samskifte. Og at heimon det bare 8 årsaka. Ja, og av Taimon, altså av høysen 14, sier 8 bare ja. Ok, så vet jeg det. Det er ikke mer samstarv, men hvordan skulle det se ut? Trutjar nevna mer eller mindre konkreta oppgaver til dømme skai, kanskje i tjonabandsrådgivning, eller til at ungdomsmøtene vil koordinere i sin mer av leislenivå. Og trutjar etterlysa felagsstev og i vidkommende etter tøyende spurningen. Så hadde de som sier ja, meira samstarv. Det har jeg ikke til. Så det de samkomna som sier jo, nei, mulig. Lykke hoksa seg om, og det er ikke godt. Hoksa om hva det som spurt vi om. Så några samkommer sier at samstarv godt, eller at det er mulig kunde vi meira samstarv. Hetta samkommer som tilfreds. Altså, de følger ikke den store tørven. Det er ikke samkommer som sier ikke kom og fortatte på. Men det er samkommer som sier glad for det som samkommer viser til at her selvstøve samkommer, og der vil jeg ikke heve at samkommer og samkommer leisler sette nøsene fortatt inn at tar vi skiften. Onkrar halda at korsene hever øyla godt at hitst til bøn og til prat om tøyande middel andre lærespurningar.
Og onker viser eisni også at det onker viser også at det kan være trobult at sauna samkommer læslenar. Man har gjort det onker i fyr, men i onkeren som sverar, så får jeg eisni sindur spaksvær til ja, men tar du røyner at sauna samkommer læslenar, så det ikke sikkert at det de som vil bestemme som møter opp. Jeg vet ikke om det fyllt som her. Tegur Herren har sagt at han skal bytja sine samkomme, og nøydast ikke at øttast fire tog rådje som kan være rundt om ogen, tog akantje som onker ogen kanskje føler, og som samkommer føler, tog at Herren skal varva et sitt folk, og han innskjer ogen vel, han innskjer å være okra leiere, og han skal føre ogen av mål, og han brukar personer til å gjøre det, bare av leisle støye, og han brukar menn og kvinner, og har gjort det og gjort noen årene, til å sikna sine samkomme, til at leie her som han har sett deg at leie, og vi tar med gaven som de har, og vi tar hjertet som de har for Guds folke. Så Herren signet det som for å komme fram hos de her, og lete det være til gagn for jokken ødel, og gjøre jokken eisen evnene til at skilje i midtelen. Hva det mest tøyende? Og hva det som dere kunne ha imenskere meninger om? Så Herren signet ting om. De har brukt for noe tøy, men jeg har alltid at åndsmenner og skådene skjer tar jeg har skil for kanskje føringer sin såleisner, og tøtja tøyene av kvart her og kvart her. Nå skal jeg enda, og gjøre år vi gjøre. Takk for det. Well, first of all, may I thank you for your invitation to come and speak among you. Ja, først vil jeg takke for innbjørelsen å komme til oss til tikkere. And can I thank, first of all, my translator. Ja, nå får jeg takke oss. We have only just met, and he has much the more difficult task. What about waiting? When I was a graduate student in London in the 1960s, Jeg var unge studenter i London i Trusjenon. I lived in an American student hostel. Ta bo jeg av en amerikansk studenterheime, I was their specimen Englishman. og jeg var her til særlig åndsmauren. And there were too some Swedish people who were learning English in order to go to the mission field. Og her var det også en tvarsvier, og vi sette seg inn i åndsjøst, tog tar atlasar, og vi tro på våre virksomhet. After a few months, one of them said to me, Når mannen var farner, så sier Anna vi meg, "Why do you speak English with such a strange accent?" vi tås at vi engst vi har så underligere dialekt. This is why you need to be concerned about our translator tonight. Ja, dette er også ikke til å tås omsetteren kveld. Now, don't be too troubled about this word ecclesiology in my title. Og nå er jeg ikke lett for alt og større enn dette, heter år samkomme læra. You may wonder what it means. Det er ganske hoksa hva man har tatt mest. Most British people wonder what it means as well. Og det gjør fleste beretter røysene. Literally, from the Greek, it means the word about the church. Og det er tidsi i grekskon, og mest gjør år kyrkjela, eller samkomme. In other words, what is our understanding of what the church ought to be from Scripture? Vi gjør en åren, altså hva 80 her året er mest fyrir okkara, hvordan 80 vi da skilta. And the reason that I start here is simply because what we think the church ought to be is important to this question of the way the church should be led. Ja. Årsaken til at det blir vi hæsson, til tanken om hvordan vi halta at det er. And if I come to this first slide, what it is emphasizing is that there is a kind of schizophrenia in even in open brethren understanding about. Please keep it short. Yes, all right. Please repeat it. There is a kind of schizophrenia Ja, her er sindri av skizofreni, og that is in
even in open brethren understanding, som øysene avskånen og I midtelen tar åpne brøverna of what the church ought to be hvordan samkommen åtte av være, and how the church ought to be led. og hvordan samkommen åtte av være løyd. And I think that your survey that Niels Pauli presented, Og I halte at kanningen som Niels Pauli gjør det, especially in the early part of it, og særlig I fyrra parten av henne, we could see some traces of this schizophrenia. så kunne vi søtja noen spår av sånn her skizofrena. And that conflicting understanding of Og the church og så her imenske avskåene samkomne, goes back to the origins of the Brethren movement. og fer atter til oppronan og brøra rørslene. And the conflict between the exclusive brethren understanding, Og henda her avsemjan I midtelen tar I And midtelen the- seg imse brøra retningarna, and the open brethren understanding. og så tar åpne brøverna. The point being this, that Og hetta mener vi John Nelson Darby at sånn her John Nelson Darby really thought that the New Testament taught nothing about the church. at Nutja testamentet ikke lærte nega særligt samkomna, That is nothing about what it ought to be. og ikke hvordan det åtte av være. And he certainly understood that Og han skilte there should be no organization at det in the church ikke skulle være nøkker organisasjon og isne fellesskap. and no leaders of the church who were recognized. Og anker løyarar som blir betraktet som løyarar. The idea was that the Holy Spirit alone should lead the church. Og hoksanen var at høyla I anten øyna skulle løya samkomna. There should be no formal offices Og in ikke the church. nøkker sånne formelle skrivstover og skrivstoverfolk. That there were only charismatic leaders who that- would emerge. Og det bare var karismatiske løyarar I samkomna. This led to a rejection of organization, Og dette fører seg til at disse her fire skipaner eller organisasjoner blir vreka. and sometimes, of course, it opened the way to anyone to push themselves to the Og front. dette her lykkes som leie gøtene åpna til at folk kunne lykkes som stiga seg opp og som løyere. The open tradition was quite different. Og den åpna tradisjonen var øvelse. As early as 1839, Så tullja som I Asien 1930, George Muller and Henry Craig in Bristol og så var det George Muller og Henry Craig I Bristol, went on a retreat to think about Tar the, føre- the issue of the leadership of the church. og tar fjore bort fra I øyninger for at hoksa hvordan løysland åtte av være. And as a result of that 10-day retreat, Og at de døde være I øynshem I they came up with a series of principles. så kom vi flere sånne med I reglene. And the focus of those principles was that the church should be led by elders. Og fokuset var lagt av at samkomman åtte at være lødt av eldste. And it took actually quite a long time Og for det var nok så langt the open brethren, certainly in the United Kingdom, og jeg ser åpne brøvner og hvordan I Anglande, however, to appoint elders to lead the church. og det har tågen av tog at tar pøyga vi ut eldstar til at løya samkomna. Even George Muller and Henry Craig's own church, Betesda and the Betesda group of churches in Bristol, Og eisne og I timebauen samkomna George Muller og hinn mannen. did not have named elders or recognized Og tar elders hadde ikke navngivnar eldstar. until about 1920. Ikke fyrir enn I 1920. What they did have was Men det hadde var a Friday meeting of at brothers det hadde fond frutja det her. who took care for the oversight of the church. Og
Här som tar lyckas som hade och tåsa vi om omsjånarna av samkomna. It's not at all clear whether they invited people to come to that meeting Och det är inte grönt att de tar bjöa och folk att komma till dessa mötena. or whether people thought they had the qualifications Eller att folk helt att de hade nejvar kvalifikationer and therefore came. och tog komma. I think we can see the traces of that in the research that Niels Pauli did Och as well. vi så att här ser så med spåren i spårnakanningen som Niels Pauli gjort. There was great variety too in the open meetings. Och här var östne ta hela man säger ta variera i nekv och just här öppna fonderna. The independence of the church meant that churches could go in almost in divergent directions. Och frälsa samkomnar ta mest så att samkomnar kunde färda i imiska rättningar. On the progressive side, Och när det kom till att ta sig fram there was variety. så var monra, But on the more conservative side, men att vi bara konservativa vanchen the approach was that the New Testament här helt man att Nya testamentet provided a pattern gav ett minst for the structure, including the leadership of the church. hur läsle minst skulle vara. The analogy was quite strictly with the Old Covenant and the arrangements for the tabernacle. Och detta här lyckades till de gamla fyrskipan i samband med tabernaklet. This was the pattern revealed on the Mount. Detta här var minstre som var avtuga av fjällen. You will see it there in Exodus and Leviticus. Och som vi läser om i Mosebok och 3 Mosebok. The assumption was that the New Testament provided a pattern in exactly the same way. Man helt att man sa det samma minstre i Nya testamentet. I want to move away from the history now and Nu får jag flytta mig bort från sövne talk more specifically about, if you like, how I see och ta sig mer om hur jag halte how one should derive an understanding of what the church ought to be from the New Testament. och om ut från Nya testamentet om hur samkomman åt jag vara skipa och riken. So I begin with 2 points on this slide. Så för att visa att två ting är ner mynten. The first is, and this may be a subject of disagreement here, Och ta fyrra som kaska för jag ska kan elva till smara osämjer här. the first is that the New Testament is not a primer, a textbook Och ta fyrra att Nya testamentet är inte bara en textbok of church leadership and structure, om samkommen lösle och skipaner. nor is it a manual like a car manual, Helt inte en lyckas en bruksanvisningar. nor is it a blueprint like an architect Och heller uses inte- or an engineer. Och helt inte en nøyaktig uppskrift och på hvordan ta hela era vera. The fact is that the New Testament describes Verløysen at Nya testament lyser, describes the development of the church in the Acts of the Apostles, lyser hvordan samkomman mennest i apostlasøvne. and we can derive from the letters, Og vi kunne lære av ut fra brøvnen, and indeed also from the apocalyptic prophecy, og øyne fra de apokalyptiske profetiene, we can derive an understanding of how the New Testament church operated. og vi kunne ut fra tog skilja hvordan nytestamentlige samkommer virka. But the point is, it is descriptive. Men vi legger mest til at det er man sier beskrivende. It is not that it is saying in a very clear way, Og det har ikke sagt at ser grøyan mata, this is how a church should be organized in order to be a New Testament at så løsner church. alltid at samkommene vil skipa, for jeg kunne kallast en nytestamentlig samkom. In fact, also the New Testament descriptions of the church Og
Og som Nya testamentet beskriver samkomna. give us only a very imperfect understanding Og hon giver okken et ofullkomna nyestøy om of the way in which they met. hvordan de kom sammen. We don't even know where they characteristically met. Og vi vet ikke så fratt som hvert hei jaunan platti at, eller for det meste platti hittast. Perhaps in houses, Kanskje ute i husen, perhaps on the riverside, kanskje vi en A, perhaps in a flat in a tenement block. og kanskje vi en uppe i en sånn større husen, But we're uncertain of these things. men det ovissa valtar i samband vi hesttingene. We are uncertain of what they did. Og vi ikke vis i hva de gjør det. There is really very little in the New Testament about what they did when they met. Og det lytt jeg lesa i Nya testamentet om hva de gjør det, da de kom sammen. We can get some idea from Before- perhaps 1 Corinthians chapter 14, Vi får sindra vita i 4 Korintiabrev 14, describing the meetings of the Corinthian churches, som Corinthian løser church. hvordan de sammen i Korint. We have only one description of a particular meeting of the church, Vi tar bare øyne løsning av en møte, and that is the meeting at Troas og det hvordan det var i Troas, in Acts chapter 20. og i Apostlasøvne kapitel 20. And that was clearly a special meeting because Og the det var apostle was there. Ja, det var et særligt møte, because the apostle was there. Because the apostle was briefly there. Ja, tog apostel var her, stod at tog. And therefore they were prepared to meet all night. Og tog var det til røyer å være sammen nok så lunch. But we don't know what they were doing. Men vi vet ikke hva de gjør det. That's probably a good thing, by the way. Men det kanskje godt at vi If we had a detailed description of what they did, og at vi ikke har masse detaljer i skriften om hva de gjør det. we would be saying that's exactly what they should do. Og We should do. Ja, og så hadde vi sagt at det var akkurat det som vi skulle gjøre. And it seems to me you can challenge this, that Og for meg ser det ut som, og det kanskje jeg også, the New Testament is, God intends it not to be precise on this matter. og at i Nya testamentet leser vi om Guds atlaner. In order that we should precisely have a flexibility about what we do now in our current Så vi circumstances. i okkar omståen kunne hava muligheter til at hava masse imisk tiltøk. Eller, ja. So I don't think there is a pattern here Så her helst ikke nekka minster, or a blueprint, eller en nøyaktig oppskrift, but there clearly are principles. men mer regler. If we believe that the way the New Testament church did things, Ja, if we believe that the way the New Testament church did things, om vi trykker tog maten som nytestamentlige samkommer gjør til forskjellig, that that's important for us, så vi tar tøytninger mye for jokken. then I believe what we have to do is to derive principles Tøy at I halte brorsjurens ned, så skulle vi lære okken mer regler, from what they did av tøy som to de gjør, guide us in how we should do things. så at de så not kunne veløye okken So i det om hvordan vi skulle gjøre imest. let me refer to some of the principles Og jeg kan si på til nekker av mer reglene, which I think can be derived from the New Testament practice, particularly in so relation to leadership. som vi lærer ur Nya testamentet i samband med løsle. First of all, there was variety. For det første så var det imest, I shan't say too much about this because I know that Simon is going to say more about it. jeg får ikke si så nek om at det til at Simon for at At least I hope he is. han får helst at gjøre morra vidt da. But secondly, I think we can see a principle Men of for- plurality Men of for det neste leadership. så halte vi kunne søtja mer regler og om at det imest, We see Jesus sending the apostles out 2 by 2. og vi søtja at Jesus sender apostlar ut 2 og 2. Clearly there was a multiplicity of gift
given by the Holy Spirit in the New Testament church. Og tar var alle utstørte vi imenskon gavon. 19 or 21 different spiritual gifts are mentioned. Og tar vera nevnt der nøytjan et 21 imenska gaver. That depends on how you do the counting. Og ta velst om hvordan du teller. Clearly, it was elders in the plural who were appointed in the churches Og det var eldstar som blev setter i samkomnar. by the Apostle Paul and by his delegates Av, like Titus. Av Paulus og Silas og Titus. So, nevertheless, I think that here is a point at which we have to be careful. Men her et sted her vi øya vera væren. Nevertheless, we can see the very important role Og vi kunne søkja tøtningar miklar løykloter of particular apostles. tja avsun apostlen. It is evident from the very important passage in Acts chapter 20, Og det sast jo den tøtningar miklar brot i apostlesøvn 20. when the Apostle Paul called the elders of the church of Ephesus Ta to i him. Paulus kallar saman tar eldste i Efesos. It's clear that the apostle thought that he had authority Og to instruct the elders. Og det grøtt at Paulus helt at han hei myndeløyka at veløya tar eldste. So the care we need to take is this, Så vi da ansa etter, and that we don't actually, because of our commitment to plurality, og av tog vi genga inn fyrir sånne her førtalsstøyren, that we don't tie the legs of those who have particular gifts of leadership Ja, men among the elders. jeg vet ikke binda tar nye som heva avvisar gaver, avvisar her i middelen tar eldste. And I believe that our tradition is very good at Og doing jeg- that. Og i halte at det her er en gode skikker. We don't like people becoming more important than we are Og okken in the damer jo church ikke at very folk often. blir meira tøtningar mykje enn vi er. There is also the emphasis, particularly in Ephesians, Og det var også denter lagt av i Efesos brev on apostolic dynamism and direction in the church. om til myndeløyka og utne og i samkomne, The steering the church. om hvordan samkomma skal styrast. I've already touched on that just now. Og det har vi norsk vi. The emphasis on teaching, Og dette vil lagt av lærerne the emphasis on prophecy, og av profetier, which has a pastoral objective, som particularly hever et pastoralt, eller ja, Paul et pastoralt emphasizes that particularly at the beginning of chapter 14. Og til ikke in Paulus 1 særlig Corinthians, dette i in which chapter was it? 14. Og i kapittel 14. The emphasis on pastoral care, Og så er det denter som er lagt av pastoral, man sier omsorgan, pastorale omsorgan, hira omsorgan. and finally an emphasis on evangelism. Og så til endans denteren er lagt av evangelisering. Now that is important. Og til tydningar mykje. Did you notice that only one church emphasized the importance of evangelism in Og leadership? lagt til mest til at det var en samkomma som leie dent av evangelisering. I should be pointing the finger this way Og i at jeg peika så leis, because I wrote a book in the 1980s Så I skriver en on bok. leadership and ministry in the church. de skriver en bok om tjeneste i samkomne. The first edition, and indeed the second one, the first Og edition den første utgaven did not emphasize the duty on leaders of the church on evangelism leie ikke dent av skiltene til løyerne i samkomne, and vi a, dis- visende and a evangelisering. distinguished evangelical leader in the UK Og kjente løyere innenfor evangeliske løyere i Quite prøver right. samkomne i England. quite rightly pointed that out in a review Og det var of the book. det var av uiserie bøkene. I am trying to do something about it in the third edition, Og jeg regner jeg gjør deg via det her, og i 3 utgave av bøkene. but whether it will appear before I am dead, I do not know. Men når det kommer ut, så er det vet ikke om jeg vil det ta ganske.
it is getting towards 8:05, which is when I should stop. I have a further slide, Han hever en myndatræt, but I'm not going to use it men for ikke in bruke order det. to get back to our timetable. Ja. I'm going to leave it there. No, I'm going to leave it there. Thank you. But you can see the slide. Ja, godt kveld, alt sammen. Det er virkelig godt å være her i Klaksvik etter, og kunne gjøre et synde her til oss om løsningene i Nye Testamentet. Jeg er ferdig ikke et hele av førskolen, så jeg annars fer beint et halde hun her bare her til pynt til akkurat sted. Men jeg vil bare si noen år av førskolen først. Og mest til at takka tikkun fyrir bøntikkara, fyrir Dorit og med i arbeid okkara i Skottland. Jeg var her neggfolk her som ber fyrir okkon regulerlig, og til vi egentlig takksom fyrir. Vi kunne ikke gjøre til arbeidet som vi gjør i Tilsley College, utan at tid ber fyrir okkon her i førjen, og til skulle vi takka hjertelig fyrir. And congratulations on your new building as well, I should say that. One thing that I want to make clear this evening, and that is that as we go through some of the things in the New Testament, we're not going to be able to talk about everything that it says about leadership.
Så får vi ikke stegge vi alt som her vi løslo å gjøre. Because then the meeting in Troas would seem like something very short. For så vil nottarmøte i Troas og et stort møte. And while no one is sitting in the window, we don't want anything nasty to happen. Og selv om andre sitter i vindaskarmen her, så vil jeg ikke kjøre noe forfølgelig henne til. I also want to make it quite clear that neither Neil nor I Og jeg vil også si at hverken Neil eller jeg selv are here to tell people how they should do stuff. her for å fortelle folk hvordan tid skulle gjøre. We are, like everybody else, learning what it means to be leaders, Vi akkurat som alle andre her, at lære hvordan det å være løyer. learning what it means to be God's people At lære hvordan det å være folkgods. and serving Him in His house, in His church, in His assembly. Og at tjene honom i hans her hus, i hans her samkommer og i hans her sauna, så vidt jeg var her. The idea of what we're doing at this weekend Når jeg tog som vi fra gjør dette vikskiftet, is perhaps to remind ourselves of some things that we already knew, det kanskje minn nok noen av de tingene som vi langt vita, and that can be a very good thing. og det kan være godt i seg selv. It may be to get us to think about things in a slightly different way, Det kan også være at vi skulle huske om noen ting, og løsens øvelsen vi pleier, which is also a good thing. og det også godt. Or perhaps it is just for us to go away and pray about what the Lord is saying to us in His church. Eller kanskje skulle vi samle oss om at bya og be Herren vise oss hva det han vil gjøre vi okkon i sånne samkom. So as we come to think about what the New Testament says, Så vi samlas om hva det som Nya testament lærer, I'd like us to be just reminded of one or two things. så ønsker jeg minne okkon et eller tve ting. Whenever we come to read God's word, we do so with a pair of glasses on. Til det her, hver for vi kommer til årgods, så kommer vi okkar egne briller. We come with glasses of interpretation. Vi har en måte at tolke på, We have that tendency to see things our way. og vi har det ofte så løs at vi sutja tingene på okkar egne måte. We have a tendency to only see things our way. Og vi kvarser det så at det er smalt, vi sutja det bare akkurat så som vi då sutja det. You probably know what it's like to come to a passage and read it and know exactly what's being said because you've read it 23 times before. Til kjenner seg kjensla at man setter seg og leser broteskriften og til vite akkurat at taler akkurat løyga at du lyser trujo for den før. Sometimes it's good to put someone else's glasses on. Kvart så er det godt eller andre briller jo knur. But the glasses that we wear have a number of aspects to them. Så jeg briller jo og sjølve til nøkker ting som gjør seg galdant. We see things through our culture, Vi sutja ting og nokkra menta, the place where we live, the country that we are in, ta steg eller ta landet her som vi er fra, and the time that we live in. og ta tøyerskøy i søvende som vi lever i. We tend to think that everything is always exactly the same as it is now. Vi da lindet til å huske at alt er akkurat lykka som det alltid har vært. But sometimes it's good just to remember how things change. Men det er ganske godt for hverst minne okkona at ting brøytast. When I left the Faroes, we had hardly any computers. Ta for fyrjo, ta var teltet til nokre fyrjo. We hardly used email. I don't even know whether it had come this far. Jeg tror vi aldri at teltepostar. How many of us here don't use email on a daily basis? Og i det så er det en parst av dagligdagen til hun øtlo. Our culture changes. Mettan brøytast. And we have to remember that the New Testament Og vi må jo også minnes til at Nya testamentet was breathed out by God var anda ut av Guds åre, and He knew what the 21st century was going to be like. og han visste langt ta hvordan 21. århundra for å være. I've had conversations with some Christians Jeg har tåsa vi andre tryggvande, where it seems almost as though they think God has been caught by surprise by our century. som tåsa liksom som om at Gud ble en purast av tidsen av bøle av hvordan togene er nu. He really hasn't been. Og det er veldig gane sjå. But we also have to remember that God-breathed word was relevant to the first century. Men vi må jo også minnes til at Guds innblåsta år var relevant i første århundre. And that was something that Neil touched upon and which we'll come back to in a little while. Og det var noe som Neil nærme i, og som vi også skal komme etter til. That the church does not, or the Bible rather, doesn't give us this little pattern that we have to follow exactly. Bibelen har ikke givet oss noen ordentlige
klokkeklara mannagång så vi skulle fylja punkt til punkt. So we have to remember that we are seeing things from our cultural perspective. Så vi minnas til at vi da okkara mentonarlige briller. We also have to remember that we see things from our own tradition. Vi må også minnas til at vi sutja ting og gjør noen okkara ekne tradisjoner. We come from a particular way of being God's people. Vi kommer fra en helt bestemt kontekst av eller på en helt bestemt måte av være en samkommer på, eller Guds folk på. And we do tend to think that we've got it right. Og vi ivast i sjuja vid av det rett. No, we probably do, Ja, det har vi nok obviously. også, men- But I have good friends in other types of evangelical churches. Men jeg har gåa viner i samkom, eller tryggande folk ur samkom som kanskje ikke lujast okkara, who all believe that their way of doing things som halda akkurat det samme om torra mat. is better than mine, Ännu bättre än min kurs. and that it's actually found in the New Testament. Och det pågår östnäst i Nya testament. And I think one of the things that we have to do when we're dealing with the New Testament Och ett av de ting som jag halda tar vid få oss i Nya testamentet. and how we're going to apply it in our Och lives hur vi skulle bruka det använda det i okra liven. is that we should come to it with a little bit of humility, Det att vi öja komma eimjukt till Guds ord. recognizing that we may be right Vi skulle huxa att ja, det kan väl vara att det skilta. or we may be wrong. Kanske inte helt. The other part of the way in which we see Scripture is our own personal experience. En era briller som vi kommer till år Guds vi okkar ekna och erfaring. And when we think about leadership in the church, Och tar vi huxa om losslo i samkomne, then how we have experienced leadership så det forsøken til oss sjølven, eller hos videre å oppleve losslo, will influence the way that we think leadership should be. for øyne at avvarska hos vidt halde at hun er vera. And finally, the other thing that I think is relevant here Og at ting at skjæt som i øyne halde vera relevant til is the sammenheng, teaching that we have received in our fellowships. hos vi blir lært i okkar ekne samkom. All of those play into our understanding of Scripture. Alle hese vinklaner spelar vi, så vi kommer til skriftene. And they play in especially when it comes to the concept and ideas of leadership in the New Testament. Og ganske allermest at det kommer til losslo-prinsippene i Nya testament. It means that we can all too easily confuse certain things. Og det betyr det at vi kunne lattlega eller forvirra ting, eller at fløtja ting sammen. It's very easy to confuse practice with principle. Vi kunne til dømes lattlega blanda i middelen såleis vi gjerra tingene og mer regler. So in other words, what the Bible is saying about leadership in general Nå til dømes det hva vi Bibelen sier om losslo generelt, with the very specific way in which we practice it. og så flyttar vi det over akkurat hvordan vi praktiserer det her, eller her And som vi kommer fra. if someone suggests that we should change the practice, Og hvis onker sier at kanskje åtte dit er gjørst det sin øvelse, if we have mixed together practice and principle, og hvis vi har gjørst en sånn pervedling av beid til prinsippene, eller til mer reglene som vi sutja, og ta matene vi gjør det på, then we can begin to think that that person is trying to get us away from the New Testament. så kunne vi godt bedre inn at det er som personer som anvender oss, eller sier til vi oss, heldur at vi røyner folk og borste fra mer reglene i Guds år. We can all too easily become confused in that. Vi kunne lattelig gjøre oss ørstkjemlei. And the other thing that we can confuse is tradition with truth. Og også noe annet som vi kunne bli ørstkjemlei av, det er tradisjoner og sannløk. The story is told Det er en søve om of a woman who was getting a roast ready for Sunday dinner. om en kona som gjør det en gøyva støy til røyer sunnere. And she took the roast and she cut it in half, Hon tog støyjene og kuppa henne sånt i helst, put it into two separate trays and placed them in the oven. og kørte det så i 2 føt og sette jo. Now, she'd only recently got married, Ja, hon var nygift. and her husband said, "Why did you do that?" Og mamma sier, hva sier man, hva gjør det så? And she said, "Well, that's the way you cook a roast. Ja, men det er så løy støyje du enn støy. That's how it's always been done. Det er alt vært det som man har gjort. That's how my mother does it." Søster mamma min. So they went and asked her mother, "Why did you cut the roast in half?" Så det før og spurte svermammen eller mammen, så det er, men hva kuppa du støyje i helt? And she said, "Well, that's the way it's always been done. Og hun sier, først gjør man, så er alt vært gjort. That's the way a roast should be cooked." Så løy gjør man, støyje man og støyj. And they went to her mother, Og så førte det til ommene. who was getting on a little bit at that stage, Og hun var blinde sin eldre. and they asked her. Og det sa det nu, jo, And she said, "Well,
our oven was too small for one big roast. Og hon sier at ovnen ikke åkne så lydelen klarer ikke en høyla støy. All too easily, the way in which we do things in a church can be for those very same reasons. Det kan lattelig være så løs at det er sånne praktiske grunner til at vi gjør noe helt bestemt ting og samkom. It's not so much because it's true, but it's because it's the way it's been done. Det behøver ikke være mer regler skriften, det kan være også maten som vi alltid har gjort. So as I said, I'm not here to tell you how you should do leadership, Så ikke her for å fortelle deg akkurat hvordan løsland til tikkene skal være, but just to explore some of the principles and the truths that the New Testament seems to present. men jeg vil gjerne vise og kanna noe av dem mer regler som Nytestamentet gjør om evne. So then you are able to go away and apply those in your particular context. Så tid kommer til det vittikon og bruke det akkurat her som tid kommer fra. It's like going over a bridge. Det lyser ut som å være i rommene brygg, And we came over that bridge only this afternoon. og hese brunnene kørte vi til som setter meg til. We look at the passage, the biblical passage, and we study that. Vi tidsjer etter skriftbrotten og ta granska vid, And that's important. We have to stay there. og ta øye vi det gjør, og ta skulle vid. But then what we do is we take out of that a biblical principle, Og så som vi leser, så teker vi til andalige menreglene i ordet, which is like the bridge between the first century text and the 21st century context. som heter menreglene som vi teker på ordbrotten, og til lyd som til akkurat som er bryggformiddelen, konteksten i første hundreie, og så løs som vi nå opplever det, eller lever i øynskjunda. So having studied the text and taken the principle, Så vi leser, finner menreglene, we then come and say, what is that going to look like in the context that I am serving God? betyr det, hvordan for Hetta så er merker for meg og til maten som er tjene god på i det. So this weekend, I hope we'll be looking at some principles which you can then apply. Så Hetta vikskiftet så vågner jeg vi fra hittet til noen menreglene som to så først anvendt eller brukte til en liv. So let's do a very quick, very unsatisfactory survey of the New Testament. Så lät oss konferera om ett öliga kött och halva mat för kött och Nya testament. Now we're starting with the early church in Acts. Vi börjar vid första samkomna i Apostlagärningarna. It would be possible to do this just by looking at what Jesus says. Och faktiskt kan man gott köra till brev jag hittat så det som Jesus säger själv. I will be touching upon some of that in the workshops that I do tomorrow. Och därför jag nämmer så inte vi till det workshopna så vi därför har så att imorgon. But we are talking about leadership in the church this evening. Men vi tar så om losslo i samkom. In the early church in Jerusalem, there was really just one group of leaders. Och i första samkomna i Jerusalem var faktiskt bara en bulkur av lärare. They were the apostles. Och det var apostlarna själva. And they seem to have had two very clear roles in the church. Och det tidigt som det hade tvär helt tydliga roller i samkom. The first of those is teaching. Andra att lära. And so in Acts 2, verse 42, Så i Apostlagärningarna 2:24 we learn that the early believers dedicated themselves to the teaching of the apostles. så lærer vi til at det første tryggvandet har gått seg til at lære og lusta etter lære av apostlene. The second role that I think is quite important Og 17. oppgave, som i Østen halder var viktig, is one which we perhaps don't think about too much, en som vi kanskje ikke gjør også når jeg om, and that is delegation of responsibility. at gjøre oppgaver ut. Si delegation of det var fint da. Yeah. Mega godt. Sitt ut av først. Yeah. Acts chapter 6, Apostlagärningarna 6, we have the 7 who are chosen her var vi tar tjej utvalgte, for a very specific purpose. som finner en helt særlig oppgave. And the apostles say it would be wrong of us to neglect, well, two things, the preaching of the word and prayer, in order to worry about all this practical stuff. Ja, og her leser vi at apostlene sa at vi må ikke skrive ned på lærerne og det teachingen og bønene, vi er som praktiske oppgaver vi borgerne. Ja. So right at this stage, the leaders of the church Så på dette tidspunktet så var Løsland i samkomne see that part of their role, and an important part of their role, var en pastor tar oppgave og en viktig pastor tar oppgave is to ensure that they delegate responsibilities to other leaders. at utpøyge eller gjøre øren løyere oppgaver. Now, those leaders are very carefully chosen.
Nu hesa lojarner som sett til oppgaver tar valder nøye utvalder. And you will all know that one of the main qualities, if you like, that they had Og eitt av dem høves ekkjennom som hese utvalde hadde, was that they were filled with the Holy Spirit. var at det var fyllt av høyleanda. Stephen is the perfect example of At that. det fullkomna døme på hetta Stefanus. As we go through Acts, we meet leadership in other places. Og så som vi færre jøkna apostlasøvne, så møter vi løyeren imisk understø. Apart from the church in Jerusalem, Ja, ofta undan til samkomne i Jerusalem, the first church that's mentioned in any real detail is the one in Antioch. så den første samkommen utanfor Jerusalem som vi ordentlig leser nær om, han i Antiochia. And that's an incredibly important church for many reasons. Og til at han helt viktig samkommen av nekken grunn. But in the context of leadership, I think we see something which is interesting. Men i løslo sammenheng så alltid vi sier ikke som veldig avhverst. They have come to the point where they need to make an important decision. De kommet til et tushpunkt, eller de kommet til et sted her som de nødt til å ta en store avgjør. A decision about mission. Og det om troboa. The first organized mission in the New Testament. Fyrsta organiserer jeg troboanen i Nya Testament. And the leadership of that church is described as the prophets and teachers. Og løsland i hese samkomne vil beskriva som profeter og lærere. It's also worth noting Og det også verste leggja til merkes, that when they make that decision at de kommer til disse nyrstøvna, to send out Barnabas and Saul, heter å sende Saul og Barnabas som troboer, they do so because the Holy Spirit has spoken clearly to them. så gjør det til at høyla i anden er gjørst dem det grøtt. So one of the things that we can know about leadership in the New Testament Så alt som vi visste så om løsland i Nya Testamentet, is that these are people who should be filled by the Spirit from Acts 6, at hese følgene skulle være fyllt av høyla i anden fra Apostelsund 6, and they should be led by the Spirit og at de også skulle være lødd av høyla i anden. from Acts chapter 13. Og det leser vi i Apostelsund 13. We cannot get away from, or we cannot ignore the reality of God's Spirit's work in the lives of leaders. Vi kunne ikke sørge borte fra tørven at det høyla i anden som skal arbeide i jøknen løyere. Then as we go through Acts, Og så løser vi færre vi i jøknen apostelsøna. we come across at least two other occasions where leadership in churches is mentioned. Møter vi minst 2 dømene tre her som løsler i samkomne vil ha nevnt. So in chapter 14, we learn that Paul appoints elders in the churches in South Galatia. I kapittel 1 så leser vi at Paulus vi utnevna eldstar i samkomne i Sur Galatia. And in chapter 20, which Neil mentioned earlier, we learn of Paul calling the elders to him. Og vi leser i 20. kapittel i apostelsøvne at Paulus kallar seg eldste til seg. So one thing I think we can learn from that, Så alt som vi då suttje ut fra hesson, and this is fairly obvious, og hette her rettelig tydelig, is that the idea of the leaders in the church being called elders seems to be fairly biblical. hette her at løsland i en samkommer kallar for eldstar ekvelig bibelsk. You can disagree with me if you like. Ja, but så ikke there we sammen are. samt med meg. When we come to the letters, we have a number of other things that we can learn. Ta vi så komma fram til brøvene, så det noen ting at skjert vi kunne lære. Neil has already mentioned that the New Testament is not a handbook for church leadership. Neil har langt vist dere at Nya Testamentet ikke en lærebok om samkommet løsland. But we can find little things there which might help us in understanding what's going on. Men hvis vi finner brot, imisk brot om, så gjør vi noen avbendinger om hvordan det skal være. And we're not going through this chronologically, we're going through it just in the order that they Og appear. vi får ikke gjøre til kronologisk, men vi får etterpå som vi møter det. So in Romans, at the end of Romans, Så i sørste idlag i enden av rombrevene, we have mention of a deacon, her leser vi om en samkommet tjener. someone who is serving the church. En som tjener samkommet. But where it seems as though that is a title rather than just a description. Men det tidlig som heter en titel, og ikke bare en beskrivelse av en arbeid. Which is something that can be discussed. Og det også noe vi kan diskutere. When we come to 1 Corinthians, we have a slightly different situation. Og da vi så kommer til fyrra Korintbrev, så synes vi denne ærastøva. As with Romans, Paul doesn't actually refer to the elders in either of those churches. Og akkurat som i rombrevene, så viser Paulus ikke bøgnløs til der eldste kvargar som samkom. And in chapter 14 of 1 Corinthians, where he's talking about the way in which
the meetings are organized, Og i første kapitlet, i første Korinthbrevet, her som han viser av hvordan møtet, eller hvordan samkommer funden i skipet the responsibility for that is in the hands of the prophets. så gjør han profeten om arbeidene av at det først les fram. When we come to Philippians, Da vi så kommer fram til Filippebrevet, Paul is writing that letter, and he says quite clearly, he's writing to the overseers and the deacons. da så vi kommer til Filippebrevet, så ser vi tydelig at han, Paulus skriver dette brevet til overseers, jeg glemte året. Det stender omkjønnermenner og samkomtenner. As well as the rest of the church. Og så det også til resten av samkomne. Again, there is a suggestion that this is a role that these people are carrying out. Og det en sånn avbending om at det oppgaver, eller det titlar, eller oppgaver som avvis folk har. From the fact that Paul refers to them in this way, Så Paulus viser til der på en måte som there is a suggestion that these are recognized as overseers or deacons by the church. det en avbending om at folkene vurst av som være samkomtenner og omkjønnermenn, eller omkjønnermenn og samkomtenner. When we come to Ephesians chapter 4, Og da vi så norskast fram til, eller da vi kommer fram til Efesus 4, one of the, I think, most important chapters in terms of church leadership in the New Testament, kanskje en av den aller viktigaste kapitlen som her vi løslun og i samkomne i Gjera, i Nye Testamentet. the leadership in the church is described in terms of gifts. Så løslande samkomne beskriva etter de gaven om. So Paul talks about 5 or 4, depending on who you read, 4 or 5 specific gifts. Så Paulus, han viser til 4 eller 5, velst om hvordan du leser, særlige gaver, The gift of apostleship, apostlar, the gift of prophecy, profeter, evangelism, evangelister, pastoring, hyrer and teaching. og lærere. Now, I know we could spend the next month Jeg vet vel at vi kunne bruke minst en måned, just talking about, well, what does Paul mean by apostles? bare at ta oss om hva det Paulus mener han sier apostlar, Or what does he mean by prophets? eller profeter. We may not get anywhere in that discussion, Og vi kommer sikkert unga med om vi blir på det. but whatever he means doesn't get away from his main point. Men poenget akkurat hva de mener vi hverste anstaktes ned, teker ikke høves poenget vårt. Which is that gift is important in leadership, At gavan avgjørende fire løslene. and that gift is linked to what the leaders do. Og at gavan avgjør omkosvekna for at vi løslene gjør, eller at han anstakter løslene hva for oppgaven er. So an evangelist evangelizes, Så evangelisteren, han evangeliserer. a teacher teaches. Læreren lærer. But there is one very specific aim that is given here, which I think is really important. Men her en ordentlig viktig hjelp som given her, som jeg halder øyelig viktig. When Paul has talked about these 5 gifts, Til det at Paulus er to som er 5 gavene, he says that they have as their purpose så sier han at endamål ut av dem to equip God's people for works of service, at utstyre Guds folk vi for til tjenest. so that the body of Christ may be built up Så at samkomman må være oppbyggt, eller likam Kristus må være oppbyggt, until we all reach unity in the faith inntil vi ødel noe øynløyga i trunne, and in the knowledge of the Son of God, og i kunnskapen om god, and become mature, og gjørast bygven, attaining to the whole measure of the fullness of Christ. så løys at vi oppnåa fytling godom, eller fytling Kristus er. Now, I don't know how many of you are actually in leadership, Nå vet jeg ikke akkurat hvordan jeg tykker bøgnløs i Loslo, but whenever you get to that stage and you think, is this worth it? men hver efter det kom at der vi tanken, ikke hadde ikke selv at man heter være det verst, And that happens to all of us. og det hender jo ikke noe. Go back and read Ephesians 4 Fær så les Efesus brev 4. and see what it is that you're part of. Og hikk så hva det er for noe som du er som pastor. Built up in the knowledge of the Son of God. Jeg var oppbyggt i vidan eller i kunnskap om god. Helping the people you lead to attain to the whole measure of the fullness of Christ. At hjelpa folkene som to løyer at oppnå fytling gods i fotlomal. This is a wonderful role and purpose that has been given to us. Det er fantastisk arbeid og mening
fullt det som giver ok. And Ephesians 4 challenges us to grasp some of that. Og Efesos kapitel 4 han etchar okkom til at fenga mer av som tenkte. To place what we're doing within a much bigger context. At fenga det som vi gjør i en next større mynd. And what God is actually doing in his people. Det at då sucha hva det som Gud gjør i hans folk. Back to what Niels Pauli was saying, that Jesus says, I will build my church. Og det som Niels Pauli nevnte i Jan, at det som skal bygge samkommene. And the leaders in a church have the privilege of being part of what Jesus himself is doing. Og løsland i samkommene har det privilegiet å slippe å være vi at oppfylle det endamål som Gud har. If we don't grasp the wonder of that, Hvis vi ikke fenger det fantastiske og ned, we will never lead in the way that God wants us to. så får vi helst ikke å løye så som Gud ikke at det skal være løyt. And if we don't feel that as leaders, Og hvis vi ikke føler dette som løyere, then we do need to get back on our knees and ask God for his forgiveness. så er vi det lett okken at røkne og be Gud om å fyrtje oss. As we go on in the New Testament, Og så løs vi for vi i Nye Testamentet, we come to the pastoral letters. så kommer vi til Hirabrøvene. And Neil has already mentioned that there does seem to be a growth in understanding of leadership in the New Testament. Og Neil har vel langt nevnt det her, at det virker seg som at vi får mer og mer vita om løslo. And the pastoral letters come towards the end of Paul's life. Og Hirabrøvene, de skriver i vi endan av løvene til Paulus. And perhaps help us to see something of Paul's more mature thinking on the subject. Kanskje slipper vi det suttja, jeg synes det er bedre, så som Paulus er blevet byggfinn om de tankene som han hever om løslo. And so in the pastoral letters, Paul talks in Titus about elders. Så i Hirabrøvene og i Titus, her tåsar Paulus om eldster. He also talks about overseers in 1 Timothy 3 and Titus 1. Han tåsar øysni jeg ble vi, jeg glemmer det ordet. Han tåsar øysni omskjønnermenn. And those qualifications that he has in those two chapters Og hva krevst av dem om leser om i så mange kapitler. were mentioned earlier by Niels Pauli. Ja, Niels Pauli nevnte langt Jan. And then the deacons are mentioned in 1 Timothy 3. Og så i 4 Timotheus kapitel 3 så leser vi om samkommet til henne. Now, apart from the reference in Titus 1 verse 5, Og åttan til skriftbrott som vi leser i Titus 8:5. yeah, which is Paul's injunction, Paul's command to Titus himself. Som akkurat halsan til Paulus og sjølve til Titus. What we read about overseers and deacons Så det som vi leser om omskjønnermenn og samkommet til henne is nearly all to do with character. hever nästan allt vi gjør hvordan karakteren i menneskene eller hvordan mennesker selv, eller personen It's about who the person is. til hver han It's not so much about what the person does. Ikke så øyne, altså hvordan han ikke så rene om hva for oppgaven det græs, eller hva han gjør. There is something there about being able to teach, Jo, her Sandra syndrom, han skal være før for å lære, but otherwise it's about the character, the person of the leader. men det som vi lagt det etter til hvordan løyeren personlig. So we can sum up, I think, Så vi kan ta sammen om by saying that there are some basic principles we find in the New Testament. og si ja, vi finner noen meregler i det Nye Testamentet, grunnleggende meregler, And the first of those is that leaders should have certain gifts. og den første er at løyere og at det var avvisa gaver. And teaching is one of those very important ones. Og en av dem helt viktige at du lærer fra seg. But then the Ephesians 4 passage tells us other gifts are also important. Men brott i Efesos kapitel 4 sier også at det er gaver som har tydning. I was also struck by the fact that there was only one assembly that said evangelism was a priority. Jeg ble også kløkker at jeg sa at det stedet bare i øyne samkommet at evangelisering, eller evangelister er en prioritet. If you were to ask assemblies in the UK the same sorts of questions, Hvis du så er spurt samkommer i større Bretland, samme slags spurningar, there's more assemblies, but we'd probably still only have one answering that. ja, så er det ikke mekla samkommer, men det er sikkert bare øyne, vi er bare øyne som er større tydningen av evangelisten. But this is one of those 5 gifts that God has given to his church. Men etter øyne av de 5 gavene som god til å give sin samkom. To serve the church as a whole Det er at tjene samkomne som holdt, and to build it up. og det er at bygge den opp.
So those gifts are important. Så dessa gåvorna har tydning. But then also, so are the roles that we see those leaders fulfilling. Men sannliga ösne här rollerna som är lojarna ösne skulle fylla ut. The teaching, Läran. the delegating, Hentan här att ge öron uppgifter. and the equipping. Det är att utstyra folk. Those roles are about enabling people Hesar här rollerna chaloshlene är lägger andra folk förfyra to fulfill the calling that God has on their lives. att leva kattle som Gud har lagt att vara liv. So that leadership is always service. Så tjänast, nej, lossla är alltid tjänast. It's always serving others so that they can come to know Christ better. Det är alltid att tjäna öron så att de kan känna Herren Jesus bättre. It's serving others so that others can come to know Christ. Det är att tjäna öron så att andra kan komma känna Jesus. And then finally, that third section that the New Testament seems to suggest to us Och så till senast har tre brott i skriften teaches att visa a is just how important our character is. är att visa a hur viktigt det är och karaktär, hur vi är. A friend of mine says that they know someone who wrote a very important commentary on one of the New Testament books. En av mina vänner säger att han känner öle väl en person som skriver en öle god kommentar om en av boken i testamentet. And he wrote a brilliant book Och han skriver en fantastisk god bok which has been really helpful to all sorts of people. som en rikva fältcha finns större glädje av. But his comment is that as a human being, Men kommentaren som mina vänner är he's rubbish. att som en människa så är han, jag tror inte jag säger det, att är han skrapa. A New Testament leader En nya testamentlig lojare cannot just be a good teacher. det är inte nog bara att han är en god lärare. A New Testament leader must also set a good example. En nya testamentlig lojare må ösne leva ett rätt och rättskaffe liv. För ett gott exempel. The life of the leader is important. Livsförslan till lojaren är avgörande. Paul says, imitate me even as I imitate Christ. Han säger följ mer efter. Paulus säger följ mer efter så som är följ Kristus efter. And that needs to be the sort of statement that all of us who are in leadership can say. Och det är något som vi öll som är i losslo må kunna säga. So just very briefly as we come towards the end, Så bara att ta samman om så är det närskast ändan. there's no real clear pattern of leadership. Det är inte något helt avgörande och gröt mönster om hur losslan ska vara. There's no clear description of structures. Det är inte en ordentlig utgröna beskrivning akkurat av hur strukturen är att vara. There's no clear mention of whether every church should have elders, overseers, deacons, apostles, evangelists, teachers, prophets. Och det är heller inte en helt gröj med regel om att alla samkommer skulle ha profeter, lärare, evangelister, hyrar och Apostles. apostlar. Yeah, all of that. Och allt det But där. some kind of leadership is expected. Men det är avgörande att akkursliga och löslo ska vara. And that as we've seen, and 1 Timothy 3 makes clear, Och som vi såg i 4 Timoteus brev kapitel 3 leaders are recognized both within and outside the church. så är det grått bäg för dem och samkomna och dem utanför kvar lojärna är. There's a couple of other things perhaps that we need to just remind ourselves of Det är ganska också några andra ting som är nej och tjockna men också. so that we can put all of this in a really important context. Så vi får sett att läsa tingen i en öle viktig kontext sammanhang. Peter makes it quite clear that the shepherds shepherd under the chief shepherd. Peter, han gör det grått att hiraner, eller att iverhyren, han gör sitt hira, eller gör sitt hiraarbete under två stora hiran. If we are leaders, Är vi lojare, we have a leader. så är en lojare tjock. And as leaders, we follow that leader Och som lojare så har vi en lojare att följa. so that he is the one who we seek to bring to people, not us. Så till han som vi inte att visa och inte och själv. And it reminds us that we are going to be held accountable to that chief shepherd. Och han minner oss att vi skulle stanna till svars eller ha ansvar för iverhyran eller lojaren tjock själv.
We will all stand before the judgment seat of Christ. Og innanfor så skulle vi öll standa framar fyrir domstol Kristus her. And James puts it like this in chapter 3. Og Jakob sier nega så løys i 3 kapitlet. He says that not many of you should become teachers. Han sier, mennesker at ikke være ikke lærere. One of the main roles of a leader in a church. Og en av høves oppgaven til en løyer i samkommet. Because judgment will be more severe. Tog jeg at domer vil ta strengere. If we're going to take on leadership in a church, be asked to be part of leading God's church, Så hvis vi skulle ta løslo arbeid åkon, så vil vi begynne om at løya Guds samkommet. then that has to be undertaken very seriously. Så skal det være en oppgave vi taka øyelig alvorlig av åkon. We should not take it at all lightly. Det ikke noe man gjør lattelig. It's a wonderful privilege, Det er et fantastisk privilegium, but as with any privilege men som i øtlom privilegium, comes great responsibility. så er også en veldig stor arbeid. So, what's it all going to look like here? Så hvordan får det være her til åkon? That's the difficult bit, Det er det trobla. and I'm going back to Britain on Monday, Og man har den ferie etter til England, so that's for you to sort out. så derfor er det tid å finne det. Thank you. Takk for det. Ja, takk for det. Så faktisk vi kommet til endan, og du setter åreskiftet, spurningar og vimersingar. Og som Christian lyste på en veien, så det lagt opp til at et åpe åreskiftet, til å sette tid i salen, kunne sette omkring spurningar til Niels Paula og Niels og Simon. Niels Paula tror vi også, ja? Ja, det råkner vi. Og Kare hever en mikrofon, og Kari har en mikrofon, så tykker hun rette hånden opp, og så kommer Kari ved mikrofonene. Så jeg får bare be at tykker kom opp nå, og jeg halte også at omsetteren må komme vi. Det var ikke om bare prøve oss, alt for en annen. Det var ikke om bare at jeg skal bare, men Simon, han doer så mye alt for oss, han klarer oss nå, Niels Pauli vant til klarer oss, synes jeg ønsker oss nå. Men hvis de bare kommer opp her nå, og så sier vi at spurningene kunne settes enten føreskånd eller enskånd. Setter vi der føreskånd, så omsetter vi der. Men når onker møter på å sette der enskånd, så gjør det. Og vi tar nå, for vi skal halde tøyene, så har vi stendt til at vi skal liv 21.05. Og derfor er det en halde til klokken i nekv, og vi skal ha tøy til kaffe i atterne, og ta kun til prata og hun har en løt. Så tar vi til liv, så kommer vi opp etter og tar sammen om for dagen, og lyser lukket som dagen i morgen. Gjør så vel. Ja. Good, I can sit down. Så en spurning greier, så kan dit si også. Men, Ja. Så, ja. Større takk for det. Vi stekker nå. Det kunne være nekva annet å snakke om. Det var kaffe om Lutherløte. Jeg får enda vid bøen. Så får jeg lykke å nevne skrona for morgen. Hans, kan du få henne bare på her? Så det nemmere at fyller vi. At klokkan 9.15 til 20 morgenmat. Så tid som kommer sånn fra, til pjøst ikke at etter morgenmat til fær hjemmefra. Tid velkommen å få til morgenmat her. Og tid som bygger i Klaksvik, og nær vi, at det pjøst først til opp. Så 9.15, morgenmater, og så synes jeg vidt, og en løte, og Bia, her. Ja, alt det der, ja. Og skraien så i morgen, at i morgen er alle tøyene samleie, og tar vi øsne høvet til et åreskifte, og at man døvra vil fære vidt i rom, eller at det er noe sitter her, og noe vil opp, ja. Så Niels kommer over her, og Simon i fjelloften, og Simon? Ja. Men det er ikke for at han dør i morgen, så 4 parten et samlet her på en. Ja, jeg blir en av bøn, og så tar vi et borvers, så er det kaffe, og så er det velkommen å stekke så langt som du vil, og prate, og spørre at har spurninger. Vi gjør. Kari Himmel Svei, vi takker deg for seg løtene, og vi takker deg for at vi tar finnes seg vidtjen av Niels og Simon, og takker deg for Niels Paula.
og det uikaste som han har givet oss i kveld, og det innlitt som han har givet oss i førska samkommeløsle. Jeg takker deg for at vi så kunne sitte sammen om et felags endamalet at skilja beter samkommeløsle ut fra Nya Testamentet. Hva det for nægge løyene samkomme, og hvordan løyer vi og en samkomme i til øldene som vi lever i. Hvordan kunne vi være vidkommende for det samfunnet og hese øld som vi lever i? Hvordan kunne vi lære ur tøyne året, og hvordan kan tøyt år være vidkommende for oss i det? Hjelp oss at lusta til å skilja det som to hører ber oss hese der, gjør oss åpen øyre, og også nægge nødja briller, så vi kunne suttja og skilja tingene, mulig på en annan måte som vi ikke har gjort av. Takk deg for disse løtene sammen og sikna samfunnet nå at og sikna oss en teg som skulle kåre hjem. Vi tog en dør på navn. Amen.